Jeg ønsker meg å bidra til menneskelig vekst, og at mennesker skal være glade for hverandre. Jeg tror at vi har potensialet i oss til å løse utfordringene vi har skapt og møter. Jeg synes at Kultura Bank har noen løsninger. I stedet for å investere i økonomisk vekst, investerer de i menneskelig og sosial vekst. Som for eksempel lån til prosjekter som Bellona, Isandi, Godt Brød og Rent Vann viser. Siden vi selv har skapt en del av de problemene vi har, må vi også kunne gjøre noe med det. Men da må vi tenke og handle annerledes enn fra den bevisstheten som har skapt problemet. Jeg tror at når vi kommer sammen i et trygt og aksepterende miljø, med ønske om å bidra til noe mer, så vil mange gode ideer og løsninger komme som vi ikke har tenkt på før. Jeg ønsker meg at Bjørk Kursgård, hvor jeg bor og jobber, skal være nettopp enda mer et slikt sted, hvor mennesker kommer sammen for å inspirere hverandre, og den enkeltes herlige egenart kommer fram. Et sted hvor vi sammen kan tenke nytt, og gi hverandre styrke til å gjøre små og store skritt for å gjøre en forskjell i verden.